I denne videoen skal vi se på hvordan du forandrer linjeavstanden i Word. Det aller første du skal gjøre, det å merke den teksten som du ønsker å forandre linjeavstanden på. Nå merker jeg ved å holde venstre musknapp inn og dra over den teksten jeg ønsker å merke. Hvis du ønsker å merke absolutt hele teksten, så tar du kontroll A. Da merker du hele Word-dokumentet ditt. Etterpå så går du på skillekortet hjem, og så går du på dette valget her, som heter linje- og avsnittsavstand. Trykker på pil nedover, og her ser du en forhåndsvisning på skjermen min nå. Her det 1,15, her det en halv, her det 2, her det 2,5 i linjeavstand og så videre. Helt nederst der det mulig å legge til mellomrom foran avsnitt og fjerne mellomrom etter avsnitt. Her det flere valg. I mitt alternativ så velger jeg nå linjeavstand 1,5 som jeg skal ha i min oppgave. Når vi inne på dette her med å gjøre om utseende, så vil jeg også henvise deg til en annen funksjonalitet i Word. Hvis du går på skillekortet utforming, og så går du helt bort til høyre her, og der står det avsnittsavstand hvis du trykker på den. Trykker du på den, så får du flere alternativer. Som du ser nå, så kan jeg komprimere, jeg kan gjøre det tett, jeg kan gjøre det åpent, jeg kan gjøre det liten, jeg kan gjøre det dobbelt og så videre. Så her har du også litt muligheter til å forandre utseende på skriften din og utseende på linjene i Microsoft Word.